Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og mamma. Vi skal åpne oktoberesken fra Veggisboksen. Vi linker nettsida til Veggisboksen under her. De har også en Facebook-side som vi linker under. Veggisboksen er så snille at de sender denne esken til meg og Guro som en del av et sånt samarbeid som vi har gående. Og nå gleder vi oss veldig til å åpne, for vi var superfornøyd forrige måned. Yep. Og har fått masse som vi har tenkt å bruke da i en uke som kommer, som vi skal være veganere. Så nå får vi se. Informasjonen står på et vanlig A4-ark. Det er også en liten invitasjon til vegansk julefestival lørdag 26. og søndag 27. november. Står ikke hvor da? Nei. Men det er www.julefestival.no, så kan du gå inn og sjekke hvor den er. For det er jeg ikke helt sikker på, for å være helt ærlig. Vi begynner med den her. Det er Vegan Express, italiensk krauter. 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 Ja. Krauter. Hva er det for noe? For det her er tysk, jeg kan ikke tysk. Han er ferdig på 5 minutter, det skjønte jeg. Ja. Det er jo en gryterett her. Ja. Og det er én porsjon. Ja. Og den skal bare tilsettes varmt vann. Men er det frokost, er det lunsj, er det middag, hva er det? Er det perfekte produktet til deg som ikke alltid har tid til å lage lunsj eller planlegge måltid på farta? Det er ikke alle steder som selger kjapp og enkel vegansk mat, og det synes i alle fall vi har vært litt frustrerende iblant. Når man skal løpe rundt og redde verden og ikke har tid til å spise. Men alle steder har kokende vann, og da er det virkelig digg å vite at man bare kan blande med Vegan Express. Så det er lunsj, flere, da. Og de har flere forskjellige smaker. Dette er vel... Det var italiensk. Ja, det er Arrabbiata, Mexican, Italian, Herbs, Thai Curry. Så det er italiensk urter, det der krauter-tingene. Yes. Mm. Så det her blir jo da en fin lunsjbolle av noe slag. Ja. Og det, siden jeg og Pia er to, så kunne vi bare lage den, og så deler vi den, og så tar vi litt grønnsaker til, så er jo det helt greit. Dette her er jo en chorizo. Men det er en vegan. Det er da ikke kjøtt. Skal vi se om jeg får... Den er veldig myk. Den er veldig myk, ja. Ja, for det her er da Viti Gran Chorizo. Mm-hmm. En skikkelig luksus påleggspølse som kan brukes på brødskiva, på pizza eller bare som snacks. Denne kan kjøpes både på veganlife.no og veganermat.no. Dessverre litt dyr, men lett tilgjengelig, fantastisk god og noe du kan unne deg når brødskiva har fått nok hummus for en stund. Dessuten trenger den ikke kjølig før den er åpnet, slik mange andre lignende påleggspølser må, noe som gjør den ekstra trygg å bestille og hamstre. Og den koster 78 kroner. Vi glemte å si hva den andre kostet. Den koster 29 kroner, så det er ikke så gærent. Det blir kjempespennende, for da kan vi lage en vegan pizza eller et eller annet sånt da, og ta den på. Gleder meg. Ja, det er jo ikke... Ja, ja, en vegansk pizza hadde vært greit. Mye proteiner. Ja. Fullkornsburger med paprika og tomat. Da skal du lage den da. På pose. Det er en pulverburger. En pulver... Ja, men skal vi se. Tilsett kokende vann og egg i blandingen. La deigen svelle i 15 minutter. Form til burgere og stek i pannen. Ja, egg. Men, ja, for det her er vegetar. Altså, ja, det er ikke vegan, det er vegetar. Så da kan vi ikke spise den. Vi kan spise den til uka når vi skal være pesketerien. Det kan vi gjøre. Men, vi må jo nesten prøve den, for altså, jeg har aldri vært borti burger på pose. Nei, den er burger. Så bare tilberedningen her er egentlig litt spennende. Og det står, vi er så gira for at det kommer flere og flere vegetarprodukter til vanlige matbutikker også, slik som denne superenkle og superdigge burgermiksen. Finnes tre ulike smaker, blomkål og brokkoli, tomat og paprika og gulrot og purre. Da fikk vi riktig. Ja, vi er veldig glade for at denne er tilgjengelig både på Kiwi, Meny, Spar og på nett, kolonial.no og 123 levert. Her blander man bare kokende vann med posens innhold og steker. Det står også at man kan blande inn en egg, men dette har vi både fått beskjed om og prøvd, og er ikke nødvendig i det hele tatt for å få en god burger. Men også, det kan være vegansk. Ja, så hvis du koker ut egget, så er den vegansk. Og det er jo kjempebra. Mm-hmm.
Det var bra at de skrev da. Og så utrolig bra at det finnes i vanlige dagligvarubutikker. For det er en sånn ting som jeg synes er veldig synd med de produktene som vi ser her da, er jo at vi får jo, liksom det er veldig bra at vi får, at de sier hvilken, hvor vi kan finne det på nett og sånne ting. Men det bør jo absolutt mer av dette her inn i butikkene, for det er såpass mange nå som velger av alle forskjellige årsaker å leve enten som vegetarianere eller som veganere, og de bør få muligheten til å handle i en vanlig matbutikk de også. Ja, ja. Helt klart. Og den her, takk for alle allergier som finnes. Ja, og hvor mye koster den her? 43. Ja, og da får du 4 store burgere, eller 5, nei 8 små. Så det er den? Av den lille posen her. Så du får mye mat. Da blir det mye mat. Så det her er jo nok til en familie. Yes. Veldig, veldig bra. Ja, det er jo genialt. Altså, hvis du skulle kjøpe faktiske hamburgere til 4 personer, så må du langt over 43 kroner i hvert fall. Ja. Da tar jeg neste. Dette er en hollandaisesaus. Noe som jeg synes var veldig morsomt, for vi skal ha fisk til mandag. Dette er også vegan. Endelig en hollandaisesaus uten melk og egg. Denne kan brukes på de mange kule fiskeerstatningsproduktene som finnes på Vegan Life og veganermat. Eller rett og slett direkte på en haug med asparges, anbefales. Dette kan foreløpig ikke kjøpes i Norge, så vidt vi vet, men den kan sikkert mases frem hvis den faller i smak. Ja, da må man jo bare gå løs på da. Og den koster 25 kroner. Men da bør vi ha den til mandag når vi skal ha fisk med farmor og det. Ja, og det er bare, du skal bare tilsette 2,5 dl kaldt vann, og så tilsetter du en spiseskje med vegansk margarin. Og det hadde vi tenkt å kjøpe inn uansett. Ja, så veldig greit. Kok i 1 minutt mens du rører hele tiden. Ta-da! Ferdig, står det. Jeg likte også humoren de har i forklaringene på produktene. Det var morsomt, ja. Og det er vel sikkert derfor de liksom på en måte skriver det. Fordi at de skriver det selv da. Og de legger så mye god humor i det. Den der så ikke verst ut. Nei. Sjakalode. Sjakalode. Det er vegan hero. Ja, en ordentlig sukkerkaloribombe for oss som venter til nyttår med å leve sunt. Ja. Smaken minner veldig om firkløversjokoladen, og for dere som husker og savner denne, kan kjøpes ingen steder. Men hvis du spør pent, så kan våre kjære veganbutikker helt sikkert ta den inn. Så, hvor kommer det fra da, hvis ikke de får kjøpt inn og sånt? Den er kanskje tryllet fram, jeg vet ikke. Tryllet fram, hvis ikke han får tak inn noe sted. Det er vel... Den er nok da, det kan hende at det ikke finnes noen steder som sender til Norge. Det er ikke sjokolade, det er sjakalode. Sjakalode, men firkløversjokolade, det finnes i butikken nå. Ja, men Gro, hvis du er veganer, så kan du ikke spise det. Det er derfor du samler det. Det tar meg et minutt eller to, men jeg kommer alltid fram. Det her er en tannbørste. Ah! Panda-friendly masobambu. Ok. Passer bra. Dette er... Humble Brush heter det, og det er en green and socially minded toothbrush, etisk fra topp til bunn til bust. Hvert år brukes over 3,6 milliarder plastiktannbørster som fyller opp hav og søppelhauger og gjør det vanskelig for planeten vår å puste ordentlig. Her kan du gjøre en liten forskjell når du pusser tennene. For hver tannbørste som er kjøpt, også denne, gis også en tannbørste eller annen tannpleie til et annet medmenneske barn som trenger det sårt. Les mer på www.humblebrush.com. Og den koster 69 kroner. Så utrolig kult. Den var skikkelig søt da. Den var det. Og jeg likte det at vi fikk et produkt som ikke nødvendigvis var mat, men at... Jeg visste ikke at det fantes, altså det lærer jo noe hele tiden. Altså jeg tror det at når folk tenker på det å være vegetarianer eller veganer, så tror jeg folk tenker at det er bare matveien. Men for veganer så er det faktisk veldig, veldig viktig at det gjelder produkter også. Ja, såpe, vaskemidler og... Å få vite om sånne ting er jo utrolig moro. Så har vi noe som heter Raw Sage, som er en snackbar. En sterk, krydret bar snacks. Veldig annerledes og veldig god. Kan kjøpes på okoland.no. Altså, den kjennes rund ut. Det kjennes ut som en sånn lakristang-type konsistens. En Raw Bar. Mulberry vanilje. De har vi fått også. De fikk vi en del av i pauseboks. Det er superfoods. Ja. Men da står det for noe her da.
er Veggisboksens favorittbar, og har vært planlagt siden lenge før første boks ble sendt ut. Hvis du ikke har fått en, så er det fordi vi eller postmannen har spist noe opp. Da er det bare å beklage, men da fikk ikke postmannen den. Denne er god med store bokstaver. Selges noen på Meny og helsekostbutikker. Spennende. Veldig bra. Kan vi smake på den da? Det kan vi gjøre. Kan vi? Det lukter dadler. Jeg tror vi har smakt på noe sånt her før. Jeg er ikke sånn veldig daddelmenneske. Men daddel er brukt som blendingsmiddel og søtningsmiddel. Liksom. Ja, men jeg kjenner at det kommer til å smake daddel. Ok. Ja, men den er god. Mamma synes ikke det. Nei. Hvis du har, altså, har lyst på noe søtt, så er det der, du blir fort mettet av den søtmaken. Så jeg ser jo at det kan være fint. Det var oktoberesken fra Veggisboksen, og igjen en fantastisk eske. Mye spennende ting, altså. Og den her er, den passer fint om du er vegetarianer eller vegan eller ikke. Bare hvis du spiser vanlig mat og har lyst til å prøve noe nytt en gang i uka, så er den boksen her kjempefin. Man trenger ikke å være veganer for å spise veganer mat. Fordi at alle har godt av å bare kutte ut ting og tang en dag, en gang iblant. Jeg må si at jeg er så spent på de hamburgerne her, at jeg vet ikke helt hvor jeg skal gjøre meg. For hvor kult er det ikke dette her da? Nei, ja, det blir spennende. En ting jeg sier er at vi skal prøve den uka vi er veganere, og så bare kutte ut egget. Ja, det skal vi gjøre. Så da sier vi bare tusen takk til Veggisboksen som sendte oss den boksen her. Tusen takk til mamma som ble med på lokken. Ja, jeg synes det er kjempespennende, og jeg håper at jeg kan få smake på den chorizo-pølsa. Den virka veldig spennende. Da får vi lage pizza den dagen. Ja, men eller bare ta en liten bit. Og det går også an. Finne. Ja, nei, det er kjempespennende. Ja. Og så sier vi tusen takk til deg som så på. Kom igjen i morgen for en ny video, og så snakkes vi. Ha det! Ha det.